Østfold ligger nede, forteller jeg, med brukket rygg. På en pub i Sarpsborg drukner en lokal fotballlegende sine sorger. Sarpsborg 95 og 96, Moss 97 og 98, Fredrikstad 2005 til og med 2009. Under Fredrikstad-drakta var litt tight, men ellers så det greit ut. Jeg lurer faen på medium også. Eller large? Tabell ljuger jo ikke, så akkurat nå er det ille tabellmessig, men jeg tror nok ikke det her vedvarer så lenge. Sarpsborg bonner tippeliga-tabellen. Ja, vi skaper alt for lite i dag, vi gjør det. Det er ille dårlig, ja. Ja. I Fredrikstad holder opprykksskipet på å seile allerede. Ja, nå er vi irritert på dem. Nei, de gjør vel det de syns de kan vel. Ja. De kan ikke gjøre det noe bedre. Ja, så du flyr rundt og tar bilder, du. Vi skal ikke klage. Og med en bunnplassering i andre divisjon, er det snart bare én ting Moss huskes for i norsk fotball. Det er her det kommer fra. Det skjedde vel at de gikk tomme for brød og lumper oppe av Mjøløs en gang, hvor det er en som sa «sleng i den vaffel». Det ser mørkt ut nå, men er det så illegalt?